140 deltakere på NEAs sommerskiskole, pluss vi andre, fikk sitt livs treningsopplevelse opp Brekkafjellet i Aure mandag. Anført av Marit Bjørgen, med Therese Johaug litt lenger bak, fikk deltakerne en særdeles inspirerende økt med mengdetrening. Da det begynte å dra seg til med brattere bakker, førte Therese Johaug an. Det er viktig å presse seg i motbakke. Vi kom noen sekunder bak Johaug til setra på toppen av motbakken. Der trodde vi kanskje det skulle være en liten pause for å komme til hektene, men nei da. Ja, beskriv turen. Veldig gøy. Ja, veldig gøy. Ok. Ikke for å slite den? Nei, ikke litt. Nå. Vi var det i sted, men... Veldig mye oppover. Hvordan var det? Det var fint. Det gikk fint. Er du vant til sånn oppovertrening? Ja, det er gøy å trene opp. Ja. Hvor trener jeg til vanlig, da? Jeg trener i Drøbak. Oslo. Det er så mye bakker der, da. Ja, noen. Ja, ja. Det er nok. Hvordan har det vært på skolen da? Det har vært kjempegøy. Å bli kjent med nye og ja. Og formen er bedre? Ja, vi får håpe det. Hva har du trent da? Vi har trent intervall i myra med staver. Og i går rulleski, og i dag langtur. Maten da? Den er god.
kjær i middagen. Ja, i går spiste vi laks, og det var skikkelig godt. Soving, da? Jo, vi legger oss 11 og står opp 7. Ja. Man sovner ganske fort siden man har trent hele dagen. Ja, man blir veldig sliten og trøtt. Hvordan er det med å ha forbildene her, da? Det er så gøy. Liksom når man så på VM, sånn, så hadde jeg aldri trodd at jeg skulle liksom, ha en samtale med Mark Bjørgen. Det er så kult. Ja, hvilken klubb er det? Heming. Drøbak. Da er det... Oi, ikke hun Astrid Urenholdt fra Heming? Mm. Du har noen å se opp til på trening, da? Ja. Kristin Sømmerstæra bor i Drøbak. Det er bra. Litt problemer med flamme, eller? Nei, for liten sko. Ja, jeg har for liten sko, så derfor fikk jeg veldig sånn vondt i tåa, så derfor måtte jeg ta meg. Ja, du vokser for fort. Ja, ikke sant? Det er en god grunn til å få nye sko. Ja. Snart bursdag, eller? Nei, det er i mars. Ok, julegave. Ja. Ja, kjempebra. Jeg er veldig imponert av ungene hans. Ja. Utrolig moro å komme hit og få være med dem på langturen her. Skistjernene pratet med alle deltakerne og storkoset seg på turen. Alle fikk gode råd og treningstips, og ikke minst autograf. De norske skiessene gjør en uvurderlig jobb for langrennssporten på grasrota. Hva slags er det viktigste rådet du gir barna? Nei, det viktigste er at de har det artig og moro med den treningen de driver på med. Og har de ikke moro og liker å trene og sånn, så kommer ikke resultatene ellers. Så det viktigste av alt er at de har det artig og kjøper, møter nye folk her og skaper et sosialt nettverk og treffer og trener. Så ja, rett og slett ha det moro. Hvordan klarer du og Marit og gjengen fortsatt å ha det moro? Når vi tenker på at det er jo mye press, som det heter da. Ja, det er det, men vi trives så godt med det vi gjør, for min del i hvert fall. Og jeg synes det er utrolig moro å være på lag med de andre jentene, og har det veldig artig på samlinger, på konkurranser og når vi er sammen. Og det gjør at jeg klarer å yte mitt beste også. Det er viktig at trenerne tenker litt på det sosiale, kanskje? Ja, jeg tror det, men jeg tror det er viktig også at det er liksom ikke, det er ikke noe du må tenke på å gjøre, det er noe som er naturlig. Og har du ikke den indre drivkraften, så vil du ikke resultatene komme av. Det er mye sånn diskusjoner om langrennsstjerner skal bosette seg oppe i Alpene og sånn. Altså, har du vært noe inne på sånne tanker? Nei, jeg har ikke tenkt på det enda. Jeg tenker først og fremst kanskje ha noe høydeopphold frem mot Svart i høyden, men aldri at jeg skal bosette meg, nei. Jeg er nok for hjemkjær til det. Nei, jeg er jo imponert. Jeg har holdt ut i 2 timer og sprunget, så det ser veldig bra ut. Sikkerlig bakketrening. Ja, det er det. Det er utholdenhetstrening der, så det blir bra. Kjenner du igjen deg selv i sångene? Ja, jeg gjør jo det. Ja. Det begynner å bli noen år, så jeg var liten, men det er jo artig å se. Og, ja. Motivasjonen er jo der, så det er artig å se. Du blir jo mer mykere og mer bevegelig jo mer du tøyer, så merker du at det er godt å tøye noen gang. Og... Individuelt er det sikkert? Ja, det er jo det. Noen trenger kanskje å tøye mer enn andre, så noen er jo myk. Har vært hele tiden, så det er godt å tøye litt på muskulaturen. Men nå når man springer så lenge, så trenger man ikke å tøye så mye, for da er muskulaturen litt sår eller hva.